Det bildet som gjerne blir presentert av vikingtida jo at mennesker drar ut og plyndrer og kriger. Mens de aller fleste menneskene I vikingetida, de levde av å være bonde eller å være fisker og jobbet for å overleve. Jeg heter Ingrid Galadriel Aune Nilsen og en moderne viking. Når jeg var 15, så dro jeg på et vikingmarked sammen med en kompis og møtte mine første vikinger og ble helt hekta. Når vi går på fjellet, så går vi gjerne I flere dager, og vi søver ut, og vi bærer med oss alt vi trenger, og vi bærer med oss alt vi spiser. Både vi og mange venner av oss har undersøkt veldig mye I forhold til mat I vikingtid. Da kan vi for eksempel spise tørka fisk, tørka kjøtt, så alt vi spiser relativt historisk korrekt. Når vi lever som vikinger, så bruker vi ting vi har laget selv. Jeg har for eksempel laget alle klærne mine selv. Da har jeg sydd dem, og så har jeg noen ganger plantefarget dem med ulike typer planter som jeg har funnet I naturen. Vi lager også våre egne sko. Det en type lærsko som man syr, og så vrenger man dem. Og det litt som å ha en skinnhandske på foten. Jeg føler at jeg kommer nærmere en forståelse av de som har levd før oss gjennom å leve som viking. Mye på grunn av at jeg får en helt annen forståelse for tidsperspektivet. Ting tok veldig lang tid, og når alle de nødvendighetene tar så mye tid og ressurser, så blir det veldig lite tid til overs. Vi lever I en verden der ting går veldig fort, og det utrolig mye informasjon på en gang. Men hvis man tar seg tid og stopper opp og ser på én ting litt lenger, og plukker opp den tingen, snur på den, stiller masse spørsmål og tør å leve I det øyeblikket, så kan man lære mye, og man kan få mange gode refleksjoner, som kan bidra til at livet I dag, det moderne livet, kan endre seg.